Hei alle fine og fantastiske abonnenter av det jeg har der ute, og velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg heter Tigersager, og i dag så kliner jeg til med en andre så liten infovideo. Og det jeg ønsker å informere om, det er blant annet donasjonspengene som noen av dere har valgt å donere. Fordi jeg er veldig opptatt av at min kanal skal være så ærlig som mulig. Og da synes jeg det er viktig at dere som har donert, i hvert fall vet hva donasjonen deres går til. Jeg har jo sagt til dere tidligere at de pengene skal i hovedsak gå til kanalen, og det har de også gjort. Men de av dere som har fulgt med på streamsene mine i det siste har jo sett at jeg har hatt et sånt der donasjonsmål. Og målet har vært å da 600 kroner der jeg skulle investere i Red Dead Redemption. Og den planen der, den er foreløpig nå satt på is, fordi dette spillet ble utsatt med et år. Derfor så sjekket jeg litt rundt, og jeg fant ut at Uncharted, altså det, ja, Uncharted-spillet på PlayStation 4, det kommer ut i august, og da har jeg rett og slett pre-ordret det spillet, sånn at det blir en streaming på det spillet på lanseringsdagen. Og det er det mye av de donasjonspengene som jeg har fått hittil har blitt brukt til. Så da vet dere det. Når det er sagt, så skal jeg også fortelle litt om kanalens fremtidsplaner. For som dere kanskje har lagt merke til, så har det vært ganske lite med gaming-videoer og sånne ting i det siste. Det er såpass lite visninger på de videoene at jeg er nødt til å omprioritere litt. Derimot, så innenfor gaming på kanalen, så blir det gaming på streams som regel. Men problemet er også det at streamsene, de er synlig kun i x antall dager, så da skal jeg prøve å lage noen høydepunkter av de streamsene. Som gjør at dere har muligheten til å se det uansett, og det gjør også at de streamsene blir søkbart. Det som blir mer opptak av, det er for eksempel synginga. Jeg har fått utrolig god tilbakemelding på alle de coverlåtene som jeg har sunget. Jeg synger jo som en kråke, men allikevel, folk synes det er morsomt. Og det som er nå, er at jeg føler at jeg har gjort den synginga såpass mange ganger, at det er på tide å utvide det konseptet litt. For det å bare se deg synge 100 forskjellige låter, det kan fort bli litt kjedelig. Så, det som skjer nå er at jeg og Daniel i utgangspunktet, vi skal rett og slett gjøre en duett sammen, blant veldig mange forskjellige ting. Og jeg vil at dere skal bestemme da hvilken låt jeg og Daniel skal gjøre som en duett. Og det kan bli interessant, så det blir sikkert ikke pent å høre på heller, men det er det som er gøy. Hvis ting går som det skal nå, så skal jeg og Captain Airburn også synge duett sammen i forbindelse med en deal han har med sine subs på sine YouTube-kanal og Twitch. Men akkurat den delen der trenger vi ikke ha noen walk for gjennom min kanal, for dette her er noe jeg og han skal gjøre sammen. Men jeg og Daniel, vi har derimot planer om å slå oss sammen, og derfor så vil jeg at dere skal skrive i kommentarfeltet om hvilken låt dere eventuelt kunne tenke dere å høre. Når det er sagt, ukens abonnent og slike ting, det kommer jeg til å fortsette med. Det blir i hovedsak hver mandag. Og da er det som vanlig at jeg trekker en tilfeldig abonnent og alt det der. Når det kommer til selve gaminga, så blir det i hovedsak gjennomført på streams, og ikke så mye opptak lenger. Jeg personlig synes det er mer engasjerende å kunne kunne game og snakke med dere samtidig. Det engasjerer i hvert fall meg mye mer. Og da blir det ikke sånn der høyseriøst heller, så Det passer meg mye bedre. Dere må gjerne komme med flere utfordringer til utfordringskonseptet til meg og Daniel.
Og det, hvis dere lurer på hva det handler om, så kan dere bare gå inn på den linken som er, som faktisk kommer opp her, en plass. Der kan dere, og det er denne pepper-challengen vi hadde. Der forklarer jeg også hva som er hele opplegget med, med det opplegget, med det konseptet der. Jeg vil gjerne at dere sier litt mer om hva dere ønsker å ha på her på kanalen. Det setter jeg veldig pris på, for da gjør det, det gjør det helt lettere for meg å planlegge hva som skal på kanalen, og hva som overhovedet ikke bør være på kanalen. Og hvis dere vil ha mer gaming, så får dere det. Hvis dere har mindre gaming og mindre, mer vlogging, så får dere selvfølgelig det. Hva skal jeg vlogge om i så fall? Hva skal jeg ta med kamera ut og filme et eller annet? Kom med tilbakemeldingen på det. Og ikke minst, vil dere ha mer synging, så kom det med, gjerne med en tilbakemelding på det også. Og ikke minst, hva dere vil jeg skal synge. Det har jo kommet et par tilbakemeldinger på det allerede, men jeg vil ha mer å gå på. Så folkens, det var det. Det var det hele. Tusen takk for at dere så på denne forhåpentligvis nyttige infovideoen her. Ikke glem å trykke på like hvis dette her er en video som dere føltes nyttig, og ikke glem å trykke på subscribe-knappen hvis dere har lyst til å følge meg videre på det jeg driver med her på YouTube. Så yes, da er det bare å si tusen takk for at dere så på, og vi ses i neste video. Ha det bra!